God kveld i stugu. Øst er nå på Hittstugu Fjellstugu, denne storgarden midt oppå Viddo, en samlingsplass fra gammeltiden for alt folket i Dalom omkring om. I rett stugga Marti var det Hilmar Kvartknotten som rødde plassen og spikker opp stugu, og Øst står nå i denne stugu. Det vil si ikke Øst, for Øst står rett nå i kornsiloen, jeg og gitaren min, mens alt godtfolket er samlet inne til en godtrail og en kaffeskvett. Og her finnes Kimball Svingen. Det er vel mye folk her i Stugum på lørdagskvelden? Ja, det er styggmykje folk her på Stugum, men allermest på lørdagskvelden. Ja, du får nå bare få deg litt mer kaffe, mens Øss går videre til Enok Syltleggen. Ja, Enok, du går jo for å være bygdas morosomste mann, reine muntrasjonsrådet. Ja, det er nok det som skal tale om det nå, men muntrasjonsråden, det kan jeg være med på. Ja. Og der kommer hun Gjertrud. Og når du er ferdig med kaffeskjengskinga, så... Ja, Gjertrud, du er jo kono her på garen, ja. Og hva vil du synes i dag? Ja, jeg skal få syne fram litt av reiskapen her på garen, hadde jeg tenkt. Ja. Jaha, da går oss bortover her, du. Ja, oss kan gå her, ja. Ja, her har vi denne sleiva da, som er laget til han bestfar. Og her ligger jammen øksi også. Den har jeg bestmor spikket i skaftet. Og her har vi kista. Ja, det var en styggfin kiste du har der, Gjertrud. Ja. Og rosemålo her også. Ja, det er sånn avtryksbillett de kaller det fikk jeg til jul. Det er klistret på. Jaha. Og oppe i kisto? Ja, der har vi denne skopis-ørsa, som en Truls bror min har laget da han gikk til ungdomsskolen. Jaha, den... Timen, ja. Og den er vi stolte til. Den var riktig fin. Ja. Send videre. Har du noe annet oppe i kista? Ja, det har jeg. Jeg har denne lefsa her. Den ja, har jeg her. Det var en fin lefse, men har du en sull som passer åt den lefsa, Gjertrud? Ja, jeg får full freiste da. Vel, da venter oss med den sullen til oss kommer ut i fjose. Og så over til musikken. Det er Indre Sjåk munnharpelag, som skal spille en springkvikk puddingguten. Ladies and gentlemen, the Sjåk Harpers Cherry of. Tjo hei, kan jeg si noe, for det var jeg vise med smell. Og dette med til harper, det er jo en spesialitet her i Egnen. Og det er vel du, det Bukulf, som står bak dette harpelaget? Harpelaget, det er Bukulf. Ja, men nå har vi lett oss fortelle, Bukulf, at du ikke bare spikker harpen, men at du også er kjent som den største kaffesuperen her i trakten. Jeg hadde nær sagt kaffetrakten. Ja, hva? Kaffetrakten. Ja. Og hvordan er det, Bukulf?
har du mange historier på lager. Hokken er den kvikkeste. Kvikkeste? Jeg ser så mange år siden. Og det var det noe her nede på garen, ser du. Og så kommer det da med en skop, og han var så svær, så da han kom ikke inn. Han skal borte ved gangen. Og så kom han gående borte ved gangen, så da han sier, å, han har Og så skulle hun prøve, og så var det bort gangen der, og da sa han Boknoll at han skulle være rød, han skulle ikke være grønn, sier det. Ja, og mens en Bukulf tek seg pause, så tek av Gjertrud og gi en vise om en lefse som det var noe særskilt med. Da jeg var lita jente, fikk jeg lefse tå og mor. Og den var veldig stor, den lefsa til amor. Men så kom Ola Fettsleik og åt opp lefsa han. Den stygge karen sann, åt opp lefsa sann. Men så tok mor med mjøle og bakte seg en ny. En lefse som var ny, og da var mor de gry. Men truliten Fettsleik var fram på sent en kveld. Og slapp seg i seg lefselappen en gang til. Det nærmer seg avslutningen på dette programmet. Og på fallrepet, på falluka hadde jeg nær sagt, avsluttes med en springhopp hvor gåborthatten Åtten Bukulf skal ta stauren. Og da sier oss som vanlig, takk for vi.